Renessansen, det er en brytningsperiode i europeisk historie. Og det er da det skjer store endringer i fordeling og legitimering av makt, altså mellom middelalderen og tidlig nytid. Dette er en ganske flytende periode for så vidt, men kan si, uttrykkene gjør seg gjeldende i eksempelvis kunsten som dere ser her, men også i Luthers kritikk av avlatshandel og for så vidt pavkirken helt konkret. Jeg heter Jan Erik og er historielærer. Utviklingen av en kapitalisme og et borgerskap er jo for så vidt forutsetninger for renessansen. Og i senmiddelalder så starter på en måte en økende handel og utviklingen av kan si, type banksystemer i de norditalienske bystatene. De hadde stor handel kan si, i Middelhavet, både østover og vestover, og måtte være et knutepunkt. Da. Men du kan si dette overskudd av kapital, da, det er forutsetningen for da, en kulturell bevegelse, altså det vi kaller renessansen, som for så vidt betyr egentlig gjenfødelse. Og det er jo antikkens kultur som nå skal, og styreformer for så vidt, altså som skal gjenfødes. Dere ser noen bilder her etter hvert, og det er jo da bilder av Firenze som er på en måte den sentrale arenaen for renessansekultur. Kan si, pengeøkonomien og kan si, handel, investeringer, det ga rom da, for rikdom. Og det er jo blant rike borgere at man støtter opp om da, det unike mennesket, kan si, oppfordrer til at geniale mennesker på en måte, trer frem, og de blir da støtta av folk som da har overskudd av rikdom, da, som de ønsker å bruke da, på støtte vitenskapelige prosjekter, kunstnere, oppfinnelser etc. Renessansens ideer fikk først fotfeste i Nord-Italia, og det spredte seg videre til England, Frankrike og også innenfor det tysk-romerske riket. Her ser du også et bilde av Firenze, kan si da, malt i kan si, gullalderen. Da. Så det er et spørsmål da, er dette her, altså er renessansen starten på mer moderne tenkning? Og svaret på det er vel kanskje tja. Det er da de nye kan si, ideene som er med og former etter hvert det moderne samfunnet og moderne tenkning. Det ble i hvert fall fremstilt da, av renessansemenneskene. De på en måte fremstilte dette her som et brudd med kan si, middelalderens tusenårige menneskesyn og verdensbilde, hvor da lite eller ingenting skjedde. Så tanken er at nå skal man gjenskape perioden før, hvor da individets storhet på en måte, var kanskje langt mer fremtredende, i hvert fall sett i renessansemenneskenes øyne. Og de var på sett og vis da uberørt av kristendommens menneskesyn. Dette er da på en måte en sånn gjengs oppfatning av renessansen. Men dette er en overforenkling. Og fra historikere og for så vidt alle andre kan si, kultur og folk som jobber med renessansen, de ser jo at overgangen mellom middelalderen og renessansen er flytende, og ikke et helt konkret brudd, selv om en del skjer samtidig. Da. Og så kan man også si at hvor gjelder dette her i Europa, og hvilken betydning har det her for vanlige mennesker? Og i hovedsak så er det jo det nye, altså de norditalienske statene, og England, Frankrike, og i det tysk-romerske riket, mens altså i Norden og i Norge for eksempel, da,
så spilte renessansen en liten betydning for vanlige folk. Hva er på en måte hovedinnholdet i renessansen? Jo, det som kanskje er det viktigste er det vi kaller humanismen. Altså tanken om at individet selv kan forstå verden og avgjøre hva som er rett og galt gjennom fornuften, eller i hvert fall egen tenkning. Mens kan si, middelalderens tanker om mennesker er liksom basert på sånn kollektivt, altså at mennesket er et del av et kollektiv, så rendyrker man i mye større grad nå individet. Som denne tegningen til Leonardo da Vinci, som dere ser til høyre her. Og akkurat den der individorienteringen og det å fokusere på å uttrykke menneskers følelser og vise til fornuften, det har sånn over tid da, en stor betydning for overgangen fra kan si, middelalder til mer moderne tid, altså, som på en måte innledes med opplysningstiden. Og det bildet dere ser til høyre er jo da den, altså malt av Leonardo da Vinci, og er på en måte et sånn symbol da, på denne individorienteringen. Og han selv var jo også på en måte, idealet for et renessansemenneske, fordi at han var genial og hadde da enorme meritter etter hvert, da, som kunstner, vitenskapsmann og oppfinner. Hvilken betydning fikk dette? Jo, for eksempel i kunsten så får man nå mer naturtro, kan si, fremstilling av mennesker og en rekke av mye, mye mer av ikke-religiøs motiv som var fremtredende i middelalderen. Og dere ser også i dette bildet det vi kaller sentralperspektivet, også hvordan de klarer, og malerne da, klarer å skape dybde i rommet. Altså gjennom å bruke nye teknikker som liksom går fra det todimensjonale til det mer tredimensjonale. Og det bildet her er jo spesielt kjent da, for det her er jo da Raphaels bilde, skolen i Aten. Så vi ser litt på hvem som er her. Altså til venstre så har du Platon, som viser til ideene. Mens Aristoteles, han peker ned, har hånden nedover, og viser til kan si, det observerbare. Altså at det vi vet om virkeligheten, det er det vi ser. Og det er en rekke personer på det bildet, og bildet er jo for så vidt også mye større. Vi skal se på noen andre. Der har du Sokrates, som er på en måte Platons Platon er Sokrates elev. Han var da en kverulant på sett og vis som på en måte utfordret menneskene til å tenke selv på en eller annen måte, eller kjenne seg selv. Og vi har en kvinne her, Hypatia, som det er jo en del myter om henne, men hun holdt til i Alexandria i Egypt. Og var på en måte en person som gjorde veldig, altså var veldig dyktig da, og kunne veldig mye. Hun var en matematiker, hun underviste i filosofi og astronomi. Og noen sånne kan si, legender, eller myter, da, de omtaler henne som den siste kvinnelige hedning, for hun ble på sett og vis et offer for en mer kristen fanatisme da. Men det er ingen bevis for dette her, men det er på en måte historien om henne da. Hun levde på 300-tallet etter Kristus. Og så har du da, som dere sikkert har borti, altså Pythagoras og hans kunnskaper i matematikk da. Andre konsekvenser er jo på en måte synet på religion.
Og vi skal jobbe med reformasjonen i en annen video. Men sånn i hovedsak, altså renessansen utfordrer, altså fokus på enkeltmennesket, utfordrer den katolske kirkes maktmonopol. Og du kan si de som etter hvert støtter Luther, som dere ser her nå, da, de hevder at troen alene er nok. Man trenger ikke på en måte biskopen og prestene og pavens tilleggsord da, for å på en måte nå frelse. Og forutsetningen for at reformasjonen på sett og vis lyktes er jo at vi har nå en boktrykkekunst som gjør det mulig å kopiere opp både kritikk, men også etter hvert Bibelen på egne morsmål. Altså i mye langt større omfang enn tidligere. Politisk så begynner vi sånn smått å se, kan si, ikke-religiøs statslære eller statsvitenskap, altså sekulær statsvitenskap. Og eksempelet da, som kommer fram er jo Machiavellis, altså fyrsten, altså en lærebok om på en måte, styring av en bystat, for så vidt da. Og du kan se, dette skaper jo på en måte et nytt rom for en type offentlig kritikk av kongens makt og etter hvert også, altså, og kirkens makt, da. Dette her får konsekvenser for vitenskapen. Kan si, middelalderens verdensanskuelse, da. La på sett og vis en demper for si, utforskertrang og nysgjerrighet. Man stilte på en måte ikke spørsmål ved kirkens si, vedtatte sannheter om hvordan ting hang sammen da, i universet og på jorda. Men nå kommer da nye vitenskapsmenn som gjennom observasjon og fornuft bygde da de ny kunnskap. Og kom i konflikt med da kirkens mer sånn guddommelige verdensanskuelse. Og dette var jo da på så vidt starten på den vitenskapelige revolusjonen, som var jo i mange hundre år. Men nå kan si, hver vitenskapsmann og forsker da, de kan jo bygge på tidligere kan si, hypoteser og forklaringer, sånn at dette er da, blir nå en kollektiv prosess. Og boktrykkunsten gjør det her mulig, altså at man faktisk kan lese. Vi skal se på et eksempel. Altså, han dere ser til høyre der er jo da et bilde av Kopernikus, som stiller kanskje en hypotese som altså bryter med kirkens oppfatning. Altså, kirken sto for det vi kaller et geosentrisk verdensbilde, at jorden var i sentrum av universet, og at de var jo på en måte skapt i Guds bilde, og fikk på en måte en sentral plass da. Men dette her er jo på sett og vis misvisende i forhold til det som faktisk er da, etter hvert som man får kunnskaper om det. Fordi flere, altså etter Copernicus, så kommer også Kepler, Galileo Galilei, og for så vidt Newton formulerer da til slutt naturlovene. Sånn at det dere ser her til høyre er jo da en sånn enkel animasjon av at det er sola som er i sentrum av universet. Og ikke bare at de beveger seg i perfekte sirkler, som kanskje kirken ville hevde, så beveger seg da i ellipsebaner. Og det har noe med størrelsesforhold mellom planetene og sola. Og når kan si, vitenskapsmenn da kom med nye hypoteser og på sett og vis fikk de bekreftet, så ble jo dette her møtt med stor skeptisk blant kirkens menn, som mente at det rokka liksom med den rette sannhet og tro, og sånn som de tolker det da. Over lang tid så er det da til slutt det heliosentriske verdensbildet som på en måte til slutt blir akseptert, men ikke uten offer.
Altså, det vitenskapsmenn som har blitt brent på bålet for kjetteri, fordi de på en måte utfordrer kan si, kirkens rette lære, da. Og prosessen rundt Galileo Galilei var jo at han måtte jo trekke tilbake sine mer eller mindre påstander som var basert på observasjoner og forsøk. Og det er vel først i vår tid at den katolske kirken har på en måte kommet med en unnskyldning til Galileo Galilei, altså vi snakker liksom 400 år etterpå. Som en oppsummering av renessansen, i hvert fall i sånn i hovedtrekk, så anbefaler jeg at dere søker på NRK skole og tittelen Renessanse kort fortalt. Eller hvis dere har tilgang, klikk på denne lenken her, så vil det komme til den korte videoen. Nå vil jeg utfordre dere litt. Nå vil jeg at dere skal tenke over og reflektere over følgende. I renessansen ble nye vitenskapelige teorier utviklet til tross for motstand i kirken. Og det dere skal på en måte reflektere over og svare på, det er hva tror du var vitenskapsmennenes motivasjon? Og det andre spørsmålet, hvorfor var kirken så skeptisk til nye vitenskapelige oppdagelser?